Og så har vi da fått Jens og Thorvald Stoltenberg på plass I sofaen. Velkommen, det så godt å se dere her. Du slapp inn til slutt. Ja. Du, nå som du NATOs generalsekretær, bor I Brussel, hva betyr det for deg å komme hjem til jul? Det betyr veldig mye for meg å komme hjem. Og det fordi at jeg har savnet Norge og Oslo og familien min hver dag. Ja. Jeg trivs veldig I Brussel, men jeg betaler en pris, og det at jeg ikke får være sammen med Thorvald og barna mine. Så hva forventningene dine til julen nå da? Det å ha veldig tradisjonell jul. Vår familie har jo vært veldig, gjort det samme hvert eneste år, og det derfor jeg veldig glad I jul. Det tradisjon å gjøre de samme tingene, og det skal vi gjøre I år også. Ja. Kom hjem til Thorvald. Hva ditt første juleminne da? Nei, altså det dels at det kom en julenisse, jeg var veldig redd for jentene med under sofaen, men det jeg husker mest dramatisk julen, det var egentlig at Thorvald hadde kjøpt ski til oss, som vi hadde nede I Beograd, I Jugoslavia bodde, og der var det bitte litt grann snø, og så dro vi ut på noe som heter Kalmegdan, som en sånn Akershus festning, og der gikk vi frem og tilbake på ski, sånne to norske barn, og masse serbere stod rundt oss, og syntes det var veldig rart, og det husker jeg som en litt sånn, jeg vet ikke, litt vanskelig opplevelse. Ja. Var det en fin julegave, Thorvald? Ja, det jeg ikke I tvil om. Nei. Og særlig når jeg ser hvor mye Jens og Camilla har gjort ut av dette her senere. Ditt første juleminne da, Thorvald? Mitt? Og dette skulle jeg forberedt meg på det. Men mitt første juleminne, det tror jeg må ha vært som fireåring I Mosjøen. For da bodde vi I Mosjøen, og da jeg var vant til jul med hele familien, altså storfamilien I Oslo. Og da plutselig hadde vi andre rutiner. Og det gjør at jeg husker første julen I Mosjøen, og det må altså ha vært 1936. Hvordan blir julen hos dere I år? Det meg du spør? Ja. det grunnen dårlig å spørre meg, for det eneste jeg har gjort å stille der leiligheten jeg bor I til disposisjon for familien. For der har det alltid vært. Og da vi på et tidspunkt tenkte å gå over til at eldste barn, Camilla, skulle overta, så kom barna og sa at nei, julen må være hos Karin og Thorvald, og det akter jeg å fortsette med. Men du, jeg tenker, nå sitter du litt sånn på alerten nå. Har du egentlig tid til å være her? Ja, du har en viktig jobb. Ja, ja, men jeg har tid til å være her, og jeg skal ha fri I julen. Og det jo masse beredskap og hemmelige linjer og overvåkningsfri mobiltelefoner og masse forskjellige sånn, som følger rundt omkring. Så det ikke noe problem å være I kontakt hvis noe skulle skje. Så nei, jeg gleder meg veldig til å ha julet. Ja. Men du overtok denne jobben da I en veldig urolig tid. Ja. Hvordan vil du kort oppsummere disse månedene? Som veldig intense, veldig hardt arbeidende, men også veldig meningsfylte. Og jeg har jo valgt helt frivillig å gå løs på dette, og jeg klager ikke ett sekund, selv om det blir veldig lange dager, og selv om det blir også... Altså, jeg 55 år, og jeg gjør noe helt nytt I livet, og det litt sånn utenfor komfortzonen, det vil jeg bare innrømme. Ja. Men jeg tenker at det sunt for en... En gammel kæll. Ja, en gammel kæll, å prøve seg på noe nytt. Ja. Men Thorvald, da han begynte, så var du på besøk I Dagsrevyen, og det du sa var at han måtte være seg selv. Nå har han vært 3 måneder I jobben, så nå jeg spent på å høre hvordan du evaluerer innsatsen nå. Jo, det kan jeg si... Helt objektivt. Ja. At jeg synes han gjør en strålende jobb. Han seg selv helt. Han har ikke forandret seg til fnugg. Og det deilig. Da blir jeg så glad. For da vet jeg at han gjør sitt beste. Jens, vi vet at du tok med deg både motstandere og medspillere på Sognsvann I Oslo for å diskutere og kanskje løse verdens problemer, hadde jeg nær sagt. Har du funnet ditt Sognsvann I Brussel? Ja, og det veldig lett, for bare rett utenfor det huset vi bor, så det først en park, og så det en svær skog, og der har jeg allerede gått turer, med både meg selv og på andre. Så det veldig enkelt, og det litt vann der. Det ikke like vilt som Nordmarka, det litt sånn Asterix og Obelix skog. Men jeg har letet dem, jeg har ikke funnet dem, men det en veldig fin, ordentlig skog. Nå lurer jeg litt, det den skogen vi så på en sånn video på Facebook? Nei, det en liten park, som litt nedenfor der vi bor. For det synes jeg var veldig gøy. Ja.
og plutselig så lå det ut en video som Jens Stoltenberg hadde delt på Facebook. Ja. En, hva skal vi kalle det, en sånn selfie-video, ja, der Jens intervjuer Thorvald. Ja. Ja, her står jeg med Thorvald. Og Thorvald, nå må du fortelle litt hvor vi er. Ja, vi er i Bussel. Ja. Og jeg er på besøk. Ja. Og det er deilig vær. Ja. Frist og sol. Ja. God kombinasjon, og ja, det er enormt hyggelig å besøke Ingrid og deg. Ja. Har du vært her før, Thorvald? Ja, det har jeg. Du har det? Jeg må ha vært her 50-60 ganger. Ja. Ja, det var strålende. Da tror jeg Thorvald igjen sier takk for seg. Fra Brussel så skal du se litt utsikten her, som er utover en... Her er liksom en dal, da, hvis du ser den. Ok. Ha det bra. Ha det godt. Ha det. Ja, ja, dette er bra, altså. Det var ikke så lett å se den dalen. Nei, men altså, det er en klar amatør opptak, og jeg står sånn, ikke sant? Ja, men det er sånn man gjør når man tar selfie, vet du. Ja, og det ser du med en gang, at liksom... Ja. Men har du fått mange likes? Ja, det er sånn jeg får likes på. Ja, men hvor mange er mange? Nei, altså jeg kan jo få 30.000 og sånne ganger, ja, altså sånn, men det er fordi det er så mange, mange følgere, så jeg er glad i likes, men det jeg har merket til er at jeg har tatt bilder av meg og liksom, altså president Obama og sånn, da får jeg liksom 10.000 likes. Ja. Men hvis jeg tar et bilde av meg og en, jeg tok en krabbe for eksempel, vi hadde fisket, da var det oppe i 50.000 likes. Så det er ingen... Syns de at de har fått en litt rar generalsekretær i natt? Nei, det tror jeg ikke, men det bare viser at det er Facebook, der nytter ikke å komme liksom... Altså, nei, der er det jo mer personlig, jo mer privat, jo mer Odde der, jo mer likes. Så det, man lurer ikke Facebook. Det var morsomt å se Thorvald her også da. Ja. Jeg ser... At med den lua der, så er det eneste området hvor jeg går Olav Thon i nærheten. Ja, ikke sant? Men jeg må spørre, når jeg ser dere to nå sitte i en sofa, så tenker jeg på julaften. Hvordan er det etter måltidet på julaften? Er dere da sånn proppfulle av ribbe, nesten må åpne belte i buksa? Altså det er veldig deilig med jul, men jeg er veldig sliten da. Og vi har veldig hardt program, for vi spiser først masse sild, med noe sånne gråbrød og øl og kvitt. Og det der er ganske mett. Da, så kommer det ribbe og sånn der kalkun. Kalkun, ikke sånn der, men kalkun. Ja. Ja. Og det er fordi at Karin hadde med seg tradisjonen fra USA, og Thorvald var for ribbe, så vi hadde begge deler. Og så er det masse dessert, og så er det presanger, og så går vi rundt juletreet, og vi synger sinnssykt mange sanger, og det er sånn der, ja, vi går til kirken og vasker jule og sånn, og holder på. Og det er intenst, altså. Ja. Beklager, altså, men vet du hva, jeg blir flau, jeg. Her har vi en forhåndværende utenriksminister og statsminister, så serverer vi vann. Ja, det er det. Ja. Og han, nå har jo du kontinentale vannvåter på å si med drinks her. Ta en kaffekopp, Thorvald. Ja. Vi reagerte på du og vi sa ikke noe. Jeg så det på deg, skjønner du. Ja, du lukta kaffe der lang vei. Det er sånn nymotens greier. Men Arsli, det du sier der om hva han eter på julaften. Er du sikker på at det er kaffe? Jeg vet ikke, men kan det være å oppe den kaffen? Ja, det tar ikke jeg ansvar for å si det sånn. Nei, jeg var i Trøndelag for nylig, og der fikk jeg kaffe også, men den var hard, altså. Ja. Kom til Kalberner, da. Så skal du få noe som er enda herlig. Ja, jeg kommer litt. Jeg gjør det. Ja, det hadde vært artig. For det var så artig du snakket om dette med julemiddag. Vet du hva vi spiser på julaften hjemme hos meg? Nei. Vi spiser helstekt kanin med bløtlagte havregryn. Jo. Med eple i kjeften. Nei, vi har plomme i kjeften. Det, ja, det, ja. Det er en gammel sånn, tradisjonsrett. Det burde du ha hørt om, Thorvald, som har levd en stund. For og at... som har levd med kanina, vel? Er, har du det? Har gull i hvit landkanin og gull i chinchilla. Det er eneste utenriksminister i Norge. Er det sant? Ja, og jeg har... yngste styremedlem i Oslo om en kaninavsforening. Nei, må du gi det. Ja, altså, jeg har ikke budd om sånt. For meg. Ja, det skal jeg være. Men jeg har jo, da holdt på, jeg kunne vært æresmedlem, for vi spiser jo helst et kanin. Men det kan vi fremdeles fikse. Ja, men det er bra. For det skal dere vite. I gamle dager så rømte jo grisene. Når det nærmer seg jul, det er der du har det der svin på skogen fra. Ja, men det er sant. Ja, jeg stod på. Da har du tatt med deg enda flere regler. Nå roter jeg meg helt bort, men du skjønner, jeg har jo vært... på din tidligere bopel i statsministerboligen. Ja. Jeg besøkte Erna der, for hun trenger jo litt hjelp til å rydde og sånn. Så jeg...
Ja, gjør det. Men så jeg rydda rundt her nå, og i en reol der, så kom jeg over en ting som du har glemt, nemlig dagboka di. Åh! Ikke det utrolig at du glemmer sånn? Ja, ja. Og her skriver hun, 8. september 2013, er det dagen før eller på valgdagen? Ja, det rett før. Rett før, ja, så står det. Du likte å bo der. Jeg elsker å bo i statsministerboligen. Derfor håper jeg vi vinner valget, har en god følelse. Så står det dagen etter. Æsj, vi tappte. Shit, au. Da får jeg ta den klimajobben i FN. Men hvis de ringer fra Bryssel, så sier jeg ja på dagen. Og der sitter han. Det synes jeg. Nei, jeg var der nede. Hva er for forutsigende? Ja, det er akkurat det. Men, der, men det ligger vel til slikt. Men altså, Narvestad, nå ble jeg veldig nysgjerrig på å se hvordan det gikk hos Erna. Så jeg må bare ønske dere en fantastisk jul i Norge. Så får jeg håpe at du får slappe av. Og at alt er fint. Så skal vi se hvordan det gikk da Narvestad besøkte Erna. Erna, er du her? Ja. Lukk opp, for jeg står her med hendene fulle. Hei, god jul! Får jeg en klem i dag? Ja, ja, ja. Tusen takk for du hjelper meg med pynt. Altså. Jeg tenkte når jeg tatt med meg masse julepynt, for at jeg vet jo det at, at det trenger litt julestemning her i statsministerboligen også. Ja. Her er det litt rotete. Ja, det må være litt... Her kunne altså, du rydde litt, Erna. Skulle jeg ryddet litt mer? Ja. Ja. Det der med å være statsminister, altså, det må være midt i blinken. Det hadde ikke vært meg forut. Pass! Herregud, holdt dere på å dra ned den vasen? Oi, gud av meg, se her. Ja. Er det nok? Takk skal du ha. Ja, det er fint. Takk. Ja. Ja, så jeg har laget en sånn Betlehemstall til deg. Oi, se her. Er det en bane? Er det fløybane? Ja, selvfølgelig er det fløybane. Fantastisk. Ja, så tenkte jeg skal ha, ha de tre vise menn. Nei, jeg skal ha de tre vise kvinner. Oi. Ja. Så her ser du, her er deg. Sett deg der er Erna. Veldig fin. Ikke sant? Så er, jeg håper sin sinnetagende, det er Siv Jensen der. Ja, hun er ikke så sinna. Nei, det er hun ikke. Nei, da, hun er ikke det. Nei, da. Og så er hun Trine Skei-Grande. Tre vise. Vise damer, ja. Ja. Hvem skal være Jesusbarnet? Knut Aril her. Ja, ja. Det skjønte du. For han er jo som en sånn liten baby. Kan du ikke ligge der? Og han er vel den av dere... Det er alltid positiv, da. Er han det? Ja. Ja, da, han er det. Men han er vel den som står frelser nærmest, da, den fire? Det er han nok. Ja. I alle fall den som oftest tar kontakt med han tre. Er det det? Ja. Sukkatsnurrer, har du hørt om det? Sukkatsnurrer? Altså... Tørrsnipper? Nei, det har jeg ikke hørt om. Sviskekavringer? Det må du smake på. Det var litt tørr. Må du ikke si det er søsteren med Ruth som har bakt den? Ja, men det var, var jo en gammel oppskrift. Da. Ja, den er gammel. Det er ikke bare oppskriften som er gammel her. Det skal ikke være sukker i dem. Det er det ikke sukker nei, i den helt tatt, nei. Dette er noe sånn fra krigen, da. Ja, ja. Da hadde de ikke sukker. Og den der, så du skulle spise deg rundt til du kom frem til sviska. Og da ble det litt søtere, rett og slett. Ja, ja, ja. Du skulle ikke få alt opp i hendene med en gang. Nei. Da tar vi 5 minutter til, sånn. Nei, den er jo alt for smal. Skal den være bredere? Den skal jo være 2 centimeter bred og 10 centimeter lang. Har du en egen regel, du? Ja, altså, ja, det må jo være litt system noen ganger. Hvis alt blir, at det kan ikke være annet. Du må tåle litt at det ikke alltid er system. Det er litt sånn, det er en viktig egenskap. Ja, for hvis du er politiker, så må du tåle at ikke ting går akkurat sånn som du hadde planlagt den dagen. Nå høres det ut som søsteren min, Ruth. Når jeg pynter juletreet, jeg bruker altså alt mulig ting. Gjør du det? Ja. Ja, for at det er dette med gjenbruk og... Jeg bruker, henger opp alt kulepenner i forskjellige farger. For det gjør seg veldig på et tre. På toppen, da bruker jeg et, rett og slett et sånt nav. Gjenbrukens navn, altså. Ja. Skal jeg holde på, Stian? Kan du gjøre å holde på den stilen? Det var veldig... Oi, men det var ikke solide greier. Det er noe som henger fra han Jens, dette. Sikkert. Som designstige. Ja, hun er veldig opptatt av hun kona til Jens. Ja. Ja, det blir i hvert fall annerledes. Så nå ønsker jeg deg, Erna, en riktig god jul og et godt nyttår. Tusen takk. Takk for at du kom og hjalp på pyntet. Takk for at jeg fikk komme. Veldig hyggelig. Ja, så kos deg. Dette vil overraske mine barn. Kjære alle sammen. God jul og godt nyttår. Alle de beste ønsker for en fredelig julefeiring. Ja.